på Reket. I går, 6. februar, var Sami Albopäivi, samenes nasjonaldag, eller samefolkets dag. På en slik dag synges blant annet sangen Gito, takk. Det er en sang skrevet av kunstneren Nils Aslak Valkeapää, eller Ailohash, som han også blir kalt. Ja, sangen Gito blir gjerne også omtalt som en salme, og har fått plass i den nordsamiske salmeboka Salmageri. Og i boka Noen salmer fra nord finner vi den både på samisk og norsk. I det ene verset kommer en takk for Sápmi, for Sameland, det vakre landet, og en takk for folket jeg har kjært, søstre, brødre, takk for slekta, takk for fremmede og frender. Gito Sami Chappa Govlos, Gito Rakis Almogis, Wappain Vieljain Gito Fulkin, Ostibinja Apmasin. Dette er ord som passer for en nasjonaldag, men det er også ord som alle mennesker, samer eller ikke samer, kan istemme. En takk for alle mennesker som omgir oss, og som vi trenger for å klare oss i livet. Hele salmen er en takk for livet. En takk for skaperverket, for vindens pust som bringer liv, liv også for sommerfuglen. Salmen er en takk for livet i sin helhet. Det første verset lyder slik, og jeg leser den først på samisk. Gito buato attaldagain, gito illos morasis, gito chogi chogadasas, sevnjademos sevnjadis, gito manos päivis ias, elimis ja japme misnai. Takk for alle dine gaver. Takk for gledene, sorgene. Takk til lyset for ditt skave i det mørke, mørkeste. Takk for månen, dager, netter. Takk for livet og for døden. Takk for gledene, og også for sorgene. Takk for sorgene, det høres vanskelig ut. Det kan ingen forlange at vi skal takke for. Men salmen uttrykker en takk for livet som helhet. Og da bærer vi også med oss de tunge tingene som livet bringer. De siste versene handler om år som forsvinner, om tiden som rinner. Folket er der snart kun i minner. Morgendagen kom i går. Vi som fødes, lever, svinner. Almot shaddet. Ellet mannet. Vi er en del av noe større. Gud er ikke nevnt i salmen, men når jeg hører den eller synger den, så retter jeg takken til Gud. Slik er det nok også for mange andre. Og derfor er sangen kommet med i salmebøker. Å synge salmen Gito er en måte å bekjenne troen som Gud som skaper på. Gud som den som holder livet oppe. Jeg vil prøve å synge det første verset av salmen. Gito boato attal dagain, gito illos morasis, gito chogi chogadasas, sevnjademos sevnjadis, gito manos päivis ias, elimis ja japmi misnai.
ta imot velsignelsen. Herra bore sivni dicido, ja varja livcido. Herra divta si moder dis chogato bagili, ja livcido tnja armogas. Herra bae divci chalmi disto ala, ja atta si dotne rafi. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.